Hej, det är mig, Jenny. Och god morgon. Klockan är 07:47. Jag håller på att göra mig klart att gå på jobb. Och så tänkte jag bara begynna på en vardagsvlogg. Jag vet inte helt vilken typ av video jag har lust att lage. Men imens jag bestämmer mig för vad jag vill lage, så kan jag bara lage lite vardagsvloggar. Jag ska förresten flytta igen. Efter att ha bott här i... Jag har bott här i sån 3,5 månader. Och så ska jag flytta igen. Jag ska på jobb i barnehagen. Så jag går med denna turbuksgreja. Och så en hattigensar. Och så är jag på med ull under denna buksen. För jag är så frisepinne. Jeg har ikke plass til alle tingene mine i sekken. Jeg har så syndsykt lyst til å ha med meg iskaffe. Jeg bare tror ikke jeg rekker å lage det. Klokken er 8 og jeg skal kjøre om 9 minutter. Jeg har så sykt lyst på iskaffe. Jeg lagde meg iskaffe. Det tok jo bare sånn 3 minutter. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg stresser. Men nå møter jeg meg ned i bilen. Og så kjører jeg på jobb. Da skal jeg ta oss og kjøre til jobb. Det er mørkt ute. Og det regner. Jeg skal kjøre til jobb. Og så snakkes vi etter det. Ferdig på jobb. Det er mørkt ute. Nå begynner det å komme til et sånt tidspunkt på året. Jeg kommer jo nettopp hjem, så jeg skal drikke Oboi, redigere ferdig. Jeg har bare litt igjen, og så skal jeg lage meg middag. Jeg la meg i sengen. Det var veldig deilig. Men jeg må kanskje komme meg opp og lage meg noe middag. Det er så morsomt at man må lage middag hver dag. Hvordan skal jeg vite hva jeg har til middag? Jeg lager bare pasta til middag hver dag. Så det er ikke så mye å velge mellom. Det frister egentlig litt å legge meg til å sove. Klokken er 7, så det er kanskje litt tidlig. Jeg har endelig begynt på middagen. Det blir bare pasta i dag også. Eller makaroni. En blanding. Jeg sitter i mørket. Sånn halvveis. Men nå har jeg fått laget meg middag. Og så har jeg saft. Jeg nevnte i dag tidlig at jeg skal flytte. Jeg skal forklare det ordentlig en gang. Jeg skal bare flytte inn i naboleiligheten. Så jeg skal bare flytte et par meter inn i en annen leilighet da. Jeg skal flytte inn sammen med storebroren min. Så jeg flytter om sånn en måned. Og jeg synes det er så morsomt fordi jeg nettopp flyttet inn hit. Og jeg har malt og prøvd å gjøre det koselig her. Og så flytter jeg. Jeg synes det er litt morsomt. Men da får jeg bare... Da får jeg bare bruke litt tid på å ordne i den andre leiligheten så jeg trives der. Dette er bare luftfukteren min. Men det er litt rart at jeg skal flytte igjen. Den leiligheten jeg skal flytte inn i er mye finere enn den her da. Jeg liker det. God morgen. Så når jeg la meg i sengen i går kveld, bare for å slappe av, så sovnet jeg. Og sov til noen klokken 6 på morgenen. Jeg skal opp og gjøre meg klar til å gå på jobb. Jeg holder på å lage meg frokost og lunsj, som jeg skal ha med meg i barnehagen i en matboks og spise der. Men! Jeg skal knuse et egg, og så bare maste det. Jeg bare maste imellom her, så det knuste. Og nå ligger det knust på gulvet her. Det var jo ekstremt gøy. Nå må jeg tørke det opp. Nå skal jeg gå ut i bilen, og så droppe jobb i barnehagen. Så da snakkes vi. Nei, jeg er ferdig på jobb egentlig. Jeg glemte kamera i bilen. Men jeg kom hjem fra jobb for kanskje en time siden. Og nå har jeg tatt på meg andre klær. Og så skal jeg kjøre til Anna. Og så skal vi lage middag sammen. Og se på TV, egentlig. Jeg er iskald. Så jeg har på meg masse klær. Men nå skal jeg ned i bilen. Og prøve å finne veien til Anna og flytte. Se så pent det er her ute når det er mørkt. I den nye leiligheten så er peisen faktisk lovlig. Så jeg gleder meg til å flytte inn der. For da kan jeg faktisk tenne i peisen. Jeg skal prøve å kjøre til Anna nå. Jeg kan ikke være igjen. Nå er jeg hos Anna. Vi har laget nachos. Eller egentlig så har Anna laget nachos. Det jeg har stått og sett på. Og så skal vi se på spøkelsesjegerne. Hvis jeg får på TV-en. Da er jeg hjemme igjen. Klokken er 23:22. Kom hjem litt sent. Men det går bra. Det er nå bare gøy å faktisk gjøre noe. Det er ikke så ofte jeg er med folk. Det er ganske sjeldent jeg er med venner faktisk. Hvis jeg er med noen, så er det som oftest Theodor. Jeg er ikke så mye med venner. Jeg er ganske mye alene. Jeg er ikke så mye med folk. Men det plager meg ikke. Ikke akkurat nå. God morgen. Så sove etter jeg kom hjem i går. Og så ofte nå, klokken er 9. Jeg må kjappe meg. Fordi jeg skal på et møte med jobben. Så jeg må kjappe meg og gjøre meg klar. Jeg måtte bare klippe på meg. Veldig rart. Og så skal jeg kjøre på det møtet. Jeg tror ikke det skal være så lenge. For jeg må i hvert fall kjappe meg hjem igjen. For å ha et Teams-møte. Jeg glemmer hele tiden å ta med meg bosset ut når jeg går ut fra leiligheten. Det er en skikkelig dårlig vane. Jeg vet man ikke skal kjøre med stor boblejakke på. For det kan være farlig hvis man krasjer. Men jeg er så sinnssykt kald. Jeg er iskald. Det er så kaldt når jeg setter meg i bilen. Men det er jo kaldt ute også da, så det gir jo mening. Nå må jeg gire. Vi snakkes etter møtet. Det er ikke noe å filme. Snakes. Kan jeg egentlig bare snakke når jeg er hjemme? Det er snø på fjellet. Jeg har kommet meg tilbake til leiligheten. Jeg har allerede hatt det bøte jeg snakket om. Det jeg skulle ha med banken. Så da var broren min her, og så hadde vi møte. Se på det tøtte hullbid. Jeg merker det at siden jeg vet at jeg skal flytte om sånn 3 uker, så har jeg sluttet å rydde etter meg. Og jeg gidder ikke å vaske eller noen ting. Jeg bare lar det bli rotet det her, for jeg skal flytte snart uansett. Det er ikke så lurt. Men jeg gleder meg ekstremt mye til å flytte. Hele meg er for å sette is. Og jeg kan ikke fyre i peisen, for den er ulovlig. Men i den nye leiligheten så er peisen lovlig. Jeg har bare 3 uker igjen i denne leiligheten. Men nå må jeg gå og vaske ansiktet mitt. Jeg har ikke lyst til å vise maten min. Jeg hadde ingen rene kjørler. Så da blir det pasta i en skål.
makaroni er det egentlig. Dette ser egentlig litt trist ut. Men jeg skal sitte alene og spise franskål. En bolle. En bakebolle. Nå er klokken 2 på natten. Jeg er hjemme fra jobb. Jeg prøvde å kjappe meg litt jobb i dag. Så jeg tror ikke jeg filmet når jeg dro. Klokken er 2:30 på natten. Jeg er iskald. Klokken er 1. Jeg har vært våken i en god stund. Jeg har vært våken lenge. Jeg har iskald. Jeg kommer til å drikke hele denne her i dag. Jeg føler meg litt slapp i dag. Sikkert bare fordi jeg er sliten og kald. Og litt trøtt. Jeg skal på jobb i dag også. Fra 5 på dagen til 2 på natten. Det er litt gøy å ha sånn arbeidstid, egentlig. Jeg gleder meg til å flytte. Jeg har begynt å se på nye møbler jeg kan kjøpe. Selv om jeg egentlig ikke bør bruke så mye penger på nye møbler. Jeg håper det ga mening det jeg sa tidligere i videoen. At jeg bare skal flytte inn i naboleiligheten. Jeg skal flytte over gangen. I leiligheten på siden av denne. Og så har jeg sagt opp kontrakten min her. Jeg drikker iskaffe. Hvorfor blir det så kaldt i leiligheten min? Jeg skal dusje. Jeg skal ta og dusje nå. Og nå er jeg dusja, så har jeg mitt bløtt. Jeg er fortsatt sliten, så jeg skal slappe litt av i sånn et kvarter før jeg skal begynne å gjøre ting. Og gjør meg klar for jobb og spise middag. Etter det siste klippet der, så lagde jeg meg egentlig bare middag og gjorde meg klar til jobb. Og så dro jeg på jobb. Jeg var veldig trøtt og sliten, så jeg filmer ingenting. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy, rainy day.